Fantastisk. Ok, kombinasjonen svin, vanilje og kaffe, den hadde jeg ikke så mye tro på, og så gikk det jo ikke så bra heller da. Vi skal videre med Gordon Ramsay på Hotell Helvete straks. Masterchef tilberedes av Oboho Nordica. Design good life. Krydres av extra fine selection of spices fra Santa Maria. Og fullkornspasta fra Barilla. Den perfekte forbrytelsen finnes ikke. Ser man nøye nok etter, vil bevisene komme frem. Bones. Ny episode torsdag 21.30 på TV3. Drømmer du om et tykkere og fyldigere hår? Oppdag nye Elvital Fibrology. Den første hårpleieserien med Filoxan som utvider hårfibrene innenfra. Allerede etter 5 vask blir håret ditt tykkere og fyldigere. Testet og anerkjent av norske kvinner. Nye Elvital Fibrology fra L'Oréal Paris. Återigen gryr dagen vid din bleka skuldra. Genom frostigt glas syns solen som en huldra. Ditt hår, det flyter över hela kudden. Om du var vaken skulle jag ge dig allt det där jag aldrig ger dig. Men du, jag ger dig min morgon. Jeg gir deg min dag. Den nye Nissan Leaf. Bli med på revolusjonen og fyll aldri bensin igjen. Nissan Leaf har allerede 11 000 begeistrede eiere i Norge. Fang den nye sommerfullvinge-effekten. Intensa, den nye Fall/Wings-maskaraen fra L'Oréal Paris. Den doble asymmetriske børsten sprer vippene ut som sommerfullvinger. For en intensiv forlengelse og dypsvart volym. Forleng øyevippene dine. Nye Fall/Wings Intensa fra L'Oréal Paris. Mot deg seriøst. Vil du se bra ut, må du lide. Smil ikke. Jeg bestemmer hva som er trendig, ikke dere. Det er antrekket som teller, ikke personligheten. Kun perfeksjon er vakkert. Det er klær som skaper folk, ikke omvendt. Mitt valg. Min mote. Min stil. Zalando. Helt meg. Det er jeg som tar meg av matlagen i huset. Det er, jeg er kjempeinteressert i det. Den der snitzelgreia, den var faktisk supergod. Men aldri i verden om jeg forteller det til mamma. For da blir hun så høy på pæra, og det orker ikke jeg. Snitzel av Gilde Edelgris. Glamorøse og naturlige striper. Nå kan du enkelt lage dem hjemme. Nye preferanse Glam Lights. Et unikt kit fra L'Oréal Paris. Glam Lights formel for optimal lysning. Ekspertbørste for enkel påføring og naturlige striper. Ingen vil tro at du har gjort det selv. So luminous. Nye preferanse Glam Lights fra L'Oréal Paris. We're worth it. My gift is my song, man. This one's for you. Forvent deg mer. Bestill vinterens ferie på Startur.no.
Hvorfor sitte ved siden av og se på når det er mye morsommere å være med? Også når jeg har mensen. Always Ultras overflatelag absorberer fort, til og med opp og ned. Og holder meg tørr slik at ingenting hindrer meg. Always. Opp til 100% beskyttelse mot lekkasje. Clean Dry Fresh. Always. Oppdag Always truseinnlegg for en beskyttende og frisk følelse hver dag. Nyhet. Parallel. Trippel effekt mot hodepine. En fantastisk pizza. En italieners drøm. Stor, sprø og knasende. Laget spesielt for Norge. Sorry, Italia. Pizza Rustica. Deilig italiensk smak. Laget for Norge. Nyhet fra Dr. Røtger. Tinestyrk er fettfri og inneholder 50% mer protein og 30% mer kalsium enn vanlig melk. Tinestyrk kommer nå også med bringebærsmak. Gordon Ramsay står overfor nye utfordringer når skandaløse avisoppslag blant annet truer driften av Hotell Helvete.